De er 90 minutter unna VM, da de slo ut Italia i Italia. Ronaldo har beskrevet som vår livsmatch. Her inne, det er tre endringer siden tilbake etter suspensjon. Kanskje deres aller beste spiller, Napoli. De klarer det. Det var ute med korona. Med sine en eneste beskjed i dag. Milevski. Lager frispark der, mener han. Tøff takling av Gianni Alioski. Ja, langt kast. Veloski. Skjermer. Så littrende innlegg. Bruno Fernandes nære på ved. Bra forsvarsjobb. Fin vending. Løs er det bra gjort av Cancelo. Helt motsatt. Blir en svak heading av Bruno Fernandes. Der kommer stikkeren mot Cristiano Ronaldo! Ja, første mulighet her, om den settes inn. Har to-tre mann i bok. Hardt inn fra Jadon Frenis Bardi. Slås det langt. Her er innlegget helt motsatt, og den da! Fra Gianni Alioski. Enorm atmosfære. Offside på PP. Vi hørte det allerede under nasjonalsangen. Nuno Mendes er kvikk. Tøff takling. Diogo Jota over. Men se hvordan foten til Nuno Mendes får. Mot Sonja som slurver. Cristiano Ronaldo, herlig passning, Bruno Fernandes! Det er veldig tøft spillende, ser vi, men han må ligge tett opp. Pepe tar ut sikring. Ja, fungert. Han plukker opp det, Pepe. Til Ronaldo! Ballen er løs! Shota får ikke satt den tilbake i kassa. Til kroppsstilling. En vrien kroppsstilling. Jeg prøver å gå selv, Elmas. Han har ferdighet. Roski prøver å dra seg gjennom selv. Det er godt stoppet, ja. Nuno Silva. Nå går for skuddet. Der blåser Anthony Taylor av Portugal. Leder 1.